Det er jo litt sånn kunstner. Hun har akkurat begynt. Akkurat begynt, ja. Hun har malet tårnet vårt på fyret. Oi, helst ikke. Det er fantastisk. Ja. Men det var jo et stort... Stort maleri. Stort maleri. Men du skulle se noe jeg hadde her, ja. Jeg har jo en sak her som har gått faktisk over hele verden. Og det er et bilde som jeg kjøper for 14 år siden, også jente nede i Tyskland. Det er jo bildet av et sånt bondehus, og så er det svært fjell bak, og gress og litt sånn skog. Og det var signert av Hitler 40, altså 1940, krigen i gang. Det her bildet ligger i lammet litt sånn, ikke der de bruker liksom, det lå litt sånn i lammet mugge og koppa og litt sånn for hummer og kanari. Og så haglet det jo inn med en over 140 forstå seg på, altså så på det her. Og de fastslo jo med hår hånd at det her var ikke Adolf Hitler som hadde malt, og Hitler malte ikke noe under krigen. Og det var feil ditt og feil datt, og en annen fødde til at bare idioter kjøper slike ting. Men jeg kan litt om det her, også, så jeg ser at bildet er veldig godt teknisk malt. Den som har malt mye. Og Hitler var ikke så dårlig å male som de sier. Han var egentlig flink å male bybilder, gatebilder, men han var ikke flink å male mennesker. Så menneskene sitter er veldig små på det, men var ikke dårlig å male. Han tjente også mer penger. For eksempel i 1912 tjente han mer enn en mann som jobbet i en bank. Det visste ikke du. Nei. Vi hører bare hvor dårlig det var, for Hitler likte den imagen av sultne kunstner. Men egentlig bodde han på han til, selv om han var på denne fattige sovesalen i noen måneder, så hadde han det. Vanligvis ganske bra. Hadde en ganske fin hybel, så jeg har laget en bok her, og jeg har tatt bilder av hybelen og avsannet den myten der, og likte å gå i opera og så male bilder. Nå skriver jo alle at han bare drev dank der, men han malte en 1500 bilder, så han har jo... 1500 bilder? Ja, han gjorde det. Og hvis du drev dank med å gå i en opera, så vel, altså Hitler blir sånn du kan si alt mulig om. Og det var faktisk en jødisk kunsthandler som rammet inn og selgte bilder for ham. Og det er litt interessant, for det betyr at dette vanvittige jødehatet det kom senere i livet. Mm. Ja. Så det her bildet som hun skal selge, hun har ikke noe peiling på det her. Hun har funnet det hos besteforeldrene på loftet i andre etasjen, på Dachboden, som det heter på tysk, utenfor Berchtesgaden. Berchtesgaden er jo en sånn liten malerisk by, og så ligger Oberschlossberg over, sånn stor, sånn, så kaller vi en kjempestor terreng da. Veldig fin utsikt. Kan se helt til Østerrike hvis det er klart vær. Og der hadde Hitler kjøpt eller ledd i hytte, han kjøper den, heter Wackenfeld. Kjøper den i 28, og den bygges om da i 35 etter tegninger, så Hitler egentlig tegnet om. Han bygger hytta inn i det her Berghof-komplekset. Ganske finurlig gjort svært vindus på 7x3 meter, sånn du kan senke ned vinduet så hele naturen kom inn. Det er jo arkitekter som fintegner det her Hitler-tegnet, selvfølgelig, så det går an å bygge det. Og bor da delvis oppe der i Oberschlossberg. Før krigen så var det vanlig i helga, det var vanligvis å dra til berget, til Oberschlossberg. Og hun herre, jenta sine besteforeldre, bor jo ikke så veldig langt unna når de bor et stykke utenfor Berchtesgaden. Og hun forsvarer seg med, hun har ikke peiling på noe av det her. Så hun prøver bare å gjøre noen kroner på det. Og det ender med at jeg får tilslaget på det for 200 euro. Ja, så jeg sender jo penger, og hun sender jo bildet. Og det gikk jo... 6 uker før det kom, jeg tror hun hadde problemer med å få det til Norge, og drev ikke å selge noe. Det er også en litt sånn beroligende, for det er jo en del som jukser med ting og sånt, fra, ikke bare fra krigen, men mye når det gjelder historiske ting. Så jeg springer bak her på kontoret,
kjøkkenbiblioteket mitt her og pakke opp, og så ser jeg det gammelt. Stygg ramme. Jeg må ha en ny ramme på det, men jeg har ikke lyst til å skjære det sunt siden det er gammelt. Men jeg skjærer det da sunt etter 3 dager der jeg har akklimatisert meg, så jeg kan ta det sunt. Og når jeg gjør det, så viser det seg at bildet har en hemmelighet. Det ramler ut 4 bilder som ligger gjemt inni det. Det er det som gjør at det her har gått over hele verden. Det er omtalt i Polen, i Algerie, i Brasil, Tyskland selvfølgelig, Tjekkoslovakia. Over hele verden har det her faktisk gått. For det her er bildene som da ramler ut. Ser du hva det er for noe? Ja. Det er fra Snøhvit. Ja, det er Hitler som har malt verga. Tre av dvergene i Snøhvit. Veldig flott gjort. Dette kan være gjort i 1940 etter Frankrikes fall. Han kan ha lagt over fra en bok. Hitler har sin egen kopi av filmen Snevitchen, Snow White. Det var 2 store filmer for 2. verdenskrig, Gone with the Wind og Snow White. Og den første helaftens tegnefilmen med lyd og sånn her er Snøhvit. Og Hitler blir helt forlipt i den her og gjør sånn som vi gjør ofte i Norge når vi skal få noe til. Vi kveller masse penger inn i det. Og det gjør også Hitler i kveld penger i søk og krav til tegnerne i Tyskland skal da lage tegnefilm. Vi skal også være med. Og de lager veldig flotte tegninger i Tyskland, katter og litt sånn her. Og det er ikke noe særlig artig. De greier ikke å få det. De mangler sjel. Slik at disse tyske tegnefilmerne og alle disse midlene som ble brukt på det der, det var egentlig forgjeves. For de får det ikke til, selv om de greier å lage disse veldig fine tegningene. Men Disney sin film er jo populær den dag i dag. Og denne filmen ble Hitler veldig forlipt i. Det var en av verdens beste filmer, mener Hitler. Sa han det sånn? En av verdens beste filmer? Ja. Og han har, for å, her er jo også herre Dock, Grønhatt, kan være lagt over svagt med blyant fra denne boka i bok som kom ut. Men de er veldig, veldig godt kolorert. Uansett, og signert. Og det her. Men det er klart, det tar seg jo ikke ut, i hvert fall ikke når krigen kommer. Det kommer jo krig også i slutten av 41 med USA. Eller det er jo Hitler som erklærer USA-krig ut av alt i verden. Ja, for det var med Japan. Så tar det seg ikke ut at han sitter og tegner dvergene i Snøhvit. Så det her skulle være hemmelig. Men de har vært rammet inn en liten stund. Hovedbildet som jeg egentlig kjøper, det har aldri vært. Når Hitler tegner om sitt eget hus, Wagenfeld, eller ja, til dette Berghof-komplekset, så låner han et drawingboard hos Albert Speer. Som skråbord, vet du. Ja. Og da må du ha stiftet for å holde papiret på. Ja. Okay? Slik at når Hitler senere maler en akvarell nå da, så man har stiftet for å holde papiret på drawingboard. Derfor skal det være stifthold på Hitlers akvareller etter 1936. Og det finner du oppe på det her, så ser du stiftholdet. Altså små detaljer. Så kan vi måle ut fargene, og de er malt før 1945. Så vi har dataen, det er også Hitlers handskrift bak på det. Så vi har faktisk en masse data, og så videre. Så legger vi alt det her sammen. Så jeg er helt 100% sikker på at det er Hitler som malte disse bildene. Hitler malte også andre tegneseriefigurer, men de er i privat eie. Men det som er interessant, det vi kan lese ut av alt det her, det at Hitler er 2 personer. Det er det som gjorde 2. verdenskrig mulig. Hitler er en person som er avholdsmann, vegetarianer, røker ikke. Det var uvanlig, vil jeg si, da. Det var ikke vanlig at folk var vegetarianer. Det var en og annen, selvfølgelig. Men Hitler er det. Barbari å spise kjøtt. Han er glad i naturen. Han er glad i kunst, musikk, litteratur, kino, teater. Helt del slike ting kan være slagferdige. Også glad i å gå tur i naturen. Inntil du trør på en tå på.
da skifter dette her og går over i en forferdelig hatmodus, som er nesten sånn psykotisk, en tunnel han havner inn i, og hatet er forferdelig. Så de to personene er i samme hode? Det er i samme mann, ja. Ok. Ja, det, så han er dobbeltgjengen? Han hadde ikke noe rolle som nei, annen å bare se ut som Hitler? Rett, ja. Ok. Og var ikke så mye brukt heller, tror jeg, men kunne vært til stede en plass, for eksempel. Jeg vet ikke hvordan han brukte, for ingen, men de her, de snakker ikke om det. Når Hitler er i Sydamerika på øya utenfor Belucci, så det er kun en klikk som får lov å ha med Hitler å gjøre. Men det du egentlig sier nå er at vi må være litt forsiktige med, for når hun og Ingrid her skal begynne å male og havne i en sånn tunnel, ja. Da er det tredje verdenskrig. Jeg vil ikke trø meg på to. Nei, altså, en del mennesker har, noen sier vi er jo alle to personer. Nei, ikke sånn som Hitler. Men det er en del mennesker som er det, skjønner du. Mm. Og antagelig, de har den egenskapen ofte som psykopaten har når han kommer inn i et rom som fyller rommet. Ja. For han er fantastisk, psykopaten. Han er veldig charmerende. Men jeg har ikke det litt sammenheng med kunstnerhjern også? Har ikke vi ofte litt to, kanskje forskjellige personligheter? Ikke at vi skal starte krig og sånt, men... Jo, men ikke sånn. Nei. Ikke sånn her. Du må skille med det her. For det her er også en del mennesker i dag. Det kan være leger, lærere, politi, militære, vitenskapsfolk. De kan ofte være... Du kan ha denne todeltheten som kan være så farlig for oss. Ja. For de har et forferdelig hatelse mot dem. Hvis du har dette intense hatet som Hitler har, så har du det gående. Det er der mot hun ligger.